Ja, den beste poteten jeg smaker, det er når at gulleien er sånn at du koker den, at den sprekker, og så blir den sånn sølvfarget inni. Og så har du noe skikkelig godt smør på akkurat oppå der, og så spiser du den bare rett fra panna med en gang den er varm. Det er den beste poteten du kan smake. I gang å høste årets gulløye. Maskiner plukker den opp av bakken, skjeller fra ris, jordklump. Mannskapet sjekker at alt ser fint ut, og det går i tanken, og årets gulløye er klar. Nei, jeg har jo vokst opp på Senja på en liten gård med et småbruk. Vi hadde jo 15-16 vinterfôr av sauer og en liten potetåker. Vi visste jo hva gode poteter var. Det var jo mandel og gulløye som var gode poteter. Vi startet jo med det her for 23 år siden, startet Tromspotet. Og vi har jo holdt på med å finne ut hva som er unikt for oss i Nord-Norge, og hva er det vi må ta vare på, i stedet for å bare dyrke det som alle andre gjør. Og da er det gulløye som virkelig har vært en nordnorsk sort som vi har tatt tak i. Og det er en veldig god potet og smaker godt, er melen i konsistens. Den blir sånn sprø når du koker den. Den er ikke sånn bløt. Og, ja, det er potet for dem som er potetlikere. Gulløye liker det ikke for varmt, for da er han lett for å få sykdom. Og det er jo sånn som her, når vi har så lav middeltemperatur, så sprøyter vi ikke. Der det er varmere, der må du sprøyte kanskje hver tredje dag for tørråte. Og i år så er det kanskje noen som sprøyter en gang, og noen har ikke sprøyta noen gang for tørråte, på grunn av at vi har så lav temperatur. Vi er jo kommet inn i Tromspotet, og her ser vi sekten til Olav Grunnes som er kommet på stativ og er på tur nå inn til vasking. Her kommer potetene ut av tørska, der de blir rullet tørska. Potetene kommer inn nå og blir sortert en og en, sånn at vi får plukket ut de som har skader. Potetene blir størrelsesortert. Ja, her er det jo jækla fine poteter. Nye ferske poteter som er kommet inn på lagret tidlig på morgenen her. Og, de skal jo da henges opp og henge på lagret til vi har bruk for dem. Ser ut som det er kjempefin kvalitet. Ja, vi må inn og se til potetene om de har det bra. Vi kjenner etter om de har fukt. Ja, det her ser veldig tørt og fint ut. Vi tar ned temperaturen sakte. En halv grad i døgnet tar vi den ned til den er nede på 4-5 grader. Gulløye fra Nord-Norge er jo spesialitetsmerket. Det er jo kun spesielle produkter i Norge som blir godkjent og får spesialitetsmerke. Den merkeordningen som er, gjør jo at vi kommer litt på kartet og blir tatt med i større forer. For vi er jo ikke så veldig mye folk her nord. Så vi ønsker jo å selge litt sørover også, og at de skal få smake på godsaken.
av det som gjør at det akkurat her gulløyepoteten blir så sinnssykt god. Målselva har jo gått opp her i, kanskje fra tidens morgen, sånn at vi har fått et veldig spesielt jordsmonn som er sånn sandaktig, og det er veldig løs jord, det er fin jord for å dyrke poteter i. Det gir fine avlinger. Vi ser her at de har laget opp sånne fine veier for at arealet skal bli større og det tar til seg litt mer varme. Hva er det som gjør at de blir så søte og gode som nettopp her? Nei, det er klart at vi har jo midnattssola og lys hele døgnet i flere måneder. Så det har jo stor betydning for dyrking av potet her. Du vet, gulløye er min favorittpotet. Det har det alltid vært. Fantastisk. Det, ja. Det er så bra. Så jeg blir litt sånn... Du blir litt sånn... blir litt våt i øynene. Ja, man blir jo det. Ja, jeg ser jo det. Det er jo så viktig at du ikke... Ja, nei, men potet er viktig. Det er viktig for meg, det er viktig for Nord-Norge. Og når jeg ser utover her, altså, hvor mye gulløyepotet det egentlig er, og vi vil ha mer. Potet er fantastisk godt. Gulløye er min favorittpotet. Jeg skal lage en enkel rett på gulløye. Det skal være røkt smør, bacon og gressløk. Superenkelt, fantastisk godt. Når du koker potet, så har det alltid godt med salt i. Det er for at poteten ikke skal sprekke opp. Så enkelt kan det gjøres. Kokte poteter, bacon, gressløk, smør. Velbekomme. Her, Alger. Ja? Min variant av ditt potetminne. Har du lyst til å smake? Kan du vel skjønne. Det tok ikke lange tider å lage det her, altså. Nei, det er gjort på et øyeblikk. Det er jo superenkelt. Altså, det er små poteter med kort tid å lage. Det er jo ganske godt. Fantastisk. Å, jeg elsker jeg. Veldig god. Den søte smaken av de små potetene. Smøret bare løfter smaken enda mer. Det er skikkelig bra. Det var lettvinte greier, altså. Det må jeg bare si, Gunnar. Ja, det er jo et lite måltid. Ja. Nei, vi et opp alt. Ja. Får prøve å holde igjen. Får ikke vegring. Nei, Gunnar, de var jævlig gode her. Det var jo... Ja, hva man skal si på godt nordnorsk, var sinnssykt god. Ja, det er dine småpotet. Jeg skal ikke si at de var mine, men jeg har vært med på å utvikle det her. Ja. Fortsett med det.